idiotier. Nej, det er ikke det. Du kommer aldri til å sette foten på denne nye planeten. Jo, jo, mannskapet har jo funnet den. Ja, etter det så har ikke vi hatt et ord ifra. De er døde. Jeg prøver å tenke positivt her, men jeg har ikke sett noen å gjøre det. Har jeg skjønt at vi aldri kom til å bli hentet, så kunne vi like godt å bli værende ned på jorden og døde sammen med alle de andre. Nå tenker vi klart det. Du er en astronaut på et oppdrag. Trykk på abort! Hei! Trykk på abort! Trykk på abort!